sitter og tenker. Hvor kult har ikke du hatt med en kjæreste som kan spille gitar, eller som har lyst til å lære å spille gitar? Vi får se. Jeg har ikke kommet til det helt hit til andre, men... Ja, og så spiller sånne ting som med fingrene, sånn. Plekter, sånn. Ja. Ikke enkelt, sånn. Skjønner du? Det er ikke enkelt å spille med plekter når du er vant til å spille med fingrene. Men det var bare liksom å gjøre det sånn. Ja. Det er greit å ha et sånt iblant da. På sørte stammen. Så jeg hørte snakk om at brexiten skal være utsatt, sånn. Den biter ikke jeg på, altså, at noen skal utsette brexit i 3 måneder. Altså, det er jo samme som at det blir ikke brexit før til neste år. Nei, takk. Ja, fått melding. Merkelig, jeg satte jo på denne lyden så jeg skulle høre. Bare så jeg bare ringer rundt og trykker på knapper. I dag ringte til Bergen politikammer, et nummer som jeg kjenner da. Så var det en polis som tok telefonen, så sa jeg bare hvem jeg var. Så sa jeg, ja, jeg ringer på grunn av sånn og sånn og sånn. Vet du hva jeg gjorde? Jeg var på røret. Så jeg prøvde å ringe opp igjen med en gang og låte jeg ringe i stedet, så bare la jeg på. Så sier jeg til pinkene det at vet du hva? Rart med det, men altså, hvis jeg er Messias, og er med til å skape en ny verden i mitt bilde, sånn, hvordan kan det ha seg at ikke du, som er polis, er med i det bildet? Jeg er ikke med i min virkelighet. Hva er det som gjør det? Kan det være at jeg skal overleve noe som ikke du skal? Ja. Og så har jeg prøvd å
tøsje legen litt da, for at i årevis så har jeg prøvd å få utskrevet en medisin som 20 ganger svakere enn det som staten vanligvis spørsmål på sånne som henne. Og de nekter å skrive ut. Så jeg sa det til han, legesekretæren, at det er jo høyforræderi. Det blir jo riksrett på. Så jeg har lyst til Dr. Kaiser selv, for jeg har bare hevdet min rett som menneske. Og jeg har ikke fått de rettighetene som jeg har som menneske, da. Jeg har aldri opplevd. Jeg har aldri opplevd noen menneskerettigheter. Så det jeg opplever, det er at jeg blir jaget ifra skanse til skanse. Og når myndighetene ikke klarer å få has på meg, vel, så går de løst på min mor. Skjønner du? Så driver jeg og terger hun med post og med sånne tullinger som han er Gunnar Drittsekken og litt av et kaos. Og så kommer min mor på meg igjen da, og sier at nå har hun det så jævlig at hvis ikke jeg stopper med det som jeg gjør, så må hun gjøre sånn eller sånn. Sånn. Da kan jeg bare si en ting, at, og det er det at mor, jeg sa dette for flere år siden at jeg skulle ut og gjøre noe så farlig. Sånn at det er for sent. Det går ikke an å stoppe dette nå. Skal jeg bare legge ned alt jeg driver med, sånn, fordi at å sitte og holde hånd i hånden, nei, det er ikke slik det virker. Det er sånn samfunnet ellers virker, da, fordi at hvis jeg hadde vært statsminister, sånn, og hvis en eller annen tulling hadde kommet og sagt at vi skal gjøre sånn og sånn, hvis ikke de gjør sånn og sånn, sånn. Jeg lar meg ikke dressere av noen. Whatsoever. Sånn at det jeg kan gjøre, jeg kan bare prøve å gjøre så godt jeg kan for min mor her hjemme. Men jeg kan ikke slutte med det som jeg driver med. For å liksom tilfredsstille hennes ego, sant? Det går ikke an det. Så jeg må prøve å holde ut dette her. Det er det pugge, det er sånn etter. Så. Tenk også for at, ja, nei, det er mye som jeg drømmer om, det er mye som jeg drømmer om. Men samtidig så er det sånne sterke krefter som prøver å bremse meg, da. Prøver å stoppe meg. Sånn. Så, en balansegang dette her. Jeg prøver å holde på lykken min og være glad, sånn. Og så opplever jeg at alle andre sliter meg så inn i granskeven med å holde seg glad, at nei. Sinnssykdommen i samfunnet, jeg kommer støtt og stadig inn her i huset, da. At min mor er verdens snilleste, men hun vet ikke hva det vil si. Hun vet ikke hva det vil si. Sånn at hun prøver å gjøre det beste. Og jeg har sagt til hun legesekretæren også at hvis jeg er Messias, så kan jeg bare si som så at jeg ser ikke dere på min fremtidige tidslinje. Så be Kaiser oppsøke en prest som kan fortelle han hva som skjer hvis han fornekter
Messias, han. Jeg kan bare si som så at man vil ikke overleve den skammen som dette medfører, samt han vil bli historisk som en Satans disippel, sant? Rett og slett. Som en kvisling. Så, og folk må begynne å spørre seg litt nå, hvor kommer pengene ifra? Blodpengene, sant? Hvor kommer de fra? Har du tjent penger på nazistene? Har du fått penger av nazistene? Har du tjent penger gjennom staten? Er du statsansatt? Er du statsansatt, så er du nazist. Det er det Erna har gjort med folk. Hun har gjort folket om til nazister. Og de har forbrytt seg på det norske samfunnet nå, med noe helt sinnssykt. Noe helt sinnssykt, altså. Unger som er drept i tusentall. Altså, folk er drept i tusentall. Kjemisk lobotomert. Altså, vi lever i en dødsleir. Hele landet her er en dødsleir. Samfunnet er ment å byttes ut til fordel for roboten. Altså roboten som blindt tar ordet fra Satan selv. Sånn at mange av de som går rundt i politikken, de er faen ikke sjel engang. De USA så går rundt kloninger og alt